Hei dere! I denne episoden skal vi fortsette med uregelmessige verb. Nå i en periode har jeg tatt to uregelmessige verb med dere på Instagram. På kort og godt forklart, men Instagram-klipp kan kun være på 1 minutt. Derfor har jeg ikke muligheten til å gå i detaljer. Og jeg har heller ikke muligheten til å lage setninger med disse verbene på Instagram, som noen har faktisk spurt om jeg kan. Men nå kommer jeg til å repetere verb 11 til 20 med dere. Jeg kommer også til å fortelle litt nærmere om noen av dem. Og så har jeg tenkt å fortelle dere i detalj hvordan vi kan bruke verbet 'å få'. For verbet 'å få' blir brukt på flere måter og er faktisk ganske utfordrende for mange. Så vi kommer til å ta en nærmere titt på hvordan man bruker verbet 'å få'. Men uansett, så vi begynner med det første her, å fortelle. Og da må du legge merke til at dette verbet her består hovedsakelig av telle, ikke sant? Å telle 1, 2, 3, 4. Så det er det verbet vi bøyer, og så er for preposisjon. Vi har mange sånne verb i det norske språket hvor første delen, det er altså det sammensatte verb, hvor første ordet er en preposisjon, og så er det det siste ordet som er hovedverbet, og det er sånn vi bøyer det. Så å fortelle, nå forteller, i går fortalte, har fortalt, og imperativ, ordrende, så sier du fortell. Fortell meg om historien din, for eksempel. Det samme igjen, ser dere. Med fortsette, så er det egentlig verbet å sette vi bøyer. Så her har vi igjen sammensatt verb med preposisjonene for, og så sette. Så hvis du kan bøye verbet å sette, så er det akkurat sånn du bøyer verbet å fortsette. Så å fortsette, nå fortsetter, i går fortsatte, har fortsatt. Og imperativ så sier jeg fortsett, kom igjen, fortsett å prate. Så har vi da brukt det i imperativ. Og det betyr at man ikke skal stoppe opp. Ikke stoppe opp, det er det det betyr å fortsette. Å få, nå får, i går fikk, har fått. Også få i imperativ. Få er viktig. Vi trenger det i hverdagsspråket vårt, ikke sant? Kan jeg få noe? Kan jeg få lov? Vi skal se nærmere på alle de måtene vi kan bruke få på. Og så er det å gi når du har noe, og så vil du gi det til en annen person, ikke sant? Du kan gi penger til andre, du kan gi gode råd, du kan gi tips, og det er det jeg gjør i denne kanalen her, at jeg prøver å gi dere gode råd når det kommer til argumenterende skriving, for eksempel, eller norsk på et høyere nivå. Men vi skriver gi, men det er gi. Og gi, gir, ga, har gitt og gi, ikke sant? Gi deg. Hvis du bare sier gi deg, så er det en fin måte å be en person om å stoppe. Om å slutte å gjøre det de gjør. Kom igjen, gi deg! Det betyr stopp, slutt. Legg merke til at i preteritumsformen så kan det hende at du møter på GAV. Det er en gammeldags måte, tenker jeg, å bruke dette verbet på. Du kan skrive gav, men du skal uansett ikke uttale V-en hvis du skriver det på den måten der. Men du kan droppe den, og nå er det vanligere å bare skrive GA. Så er det å gjøre. Igjen et meget viktig verb i hverdagslivet, fordi vi må fortelle om ting vi gjør, ting vi ønsker å gjøre, ting vi har gjort eller ting vi gjorde i helgen. Så viktig verb. G-en er silent, vi skal ikke uttale G-en, men å gjøre, nå gjør, i går gjorde, har gjort, gjør. Blir da imperativ. Legg merke til at preteritumsformen så er også den silent. Altså vi skal ikke uttale, vi skal ikke si gjorde. I går gjorde jeg. Nei, i går gjorde jeg oppgavene mine. I går gjorde jeg leksene mine. Så er det å gli, glir, gled, har glidd og gli. Det betyr to slide på engelsk. Men legg merke til at i preteritum så kan man også si glei, som for meg er mer dialekt. Gle eller glei. EI er en diftong, dvs. Si når to vokaler sammen lager en ny lyd, sånn som ei og ai og øy osv. Det er en diftong, og diftongene er mer dialekt. Gle eller glei. Å gå. Nå går. I går gikk. Har gått. Å gå. Gå hjem, for eksempel.
Gikk igjen. Vi uttaler den ikke. Vi sier ikke gikk, men vi sier gikk. Og ha, har, hadde, har, hatt, ha. Ha en fin dag. Der har du en sånn fin frase i imperativ. Ha en fin dag. Og henge, henger, hang, har, hengt og heng. Heng opp klærne dine, for eksempel i imperativ. Og henge, hvis du skal bruke da vegg i forbindelse med vegg, så er det alltid på. Vi må henge bilder på veggen. Og hente kan være noe komplisert. Når du går et sted for å ta noe og ta med deg dette her tilbake, så er det å hente. Så hvis når jeg, etter å ha levert barna mine i barnehagen for eksempel, og på slutten av dagen, så må jeg faktisk dra til barnehagen, ta med de barna hjem, ikke sant? Så jeg må hente barna fra barnehagen. Og hvis jeg har noen oppgaver her som dere har lyst på, så sier jeg, men da må dere komme og hente de oppgavene selv. Da må dere komme til meg for å ta de oppgavene og ta det med dere hjem. Så det er det hente betyr. Hente, henter, hentet, har hentet og hent, ikke sant? Hent egne ting. Jeg kan ikke ta med meg dine ting. Hent egne ting er da en måte å bruke dette her i imperativ, altså ordrende form. Så går vi til verbet å få, som har da fem forskjellige bruk. Det du må legge merke til er at du bruker 3, 4 og 5, så fungerer verbet å få som modal verb. Modal verb, det er hjelpeverb til et hovedverb. De vanligste modale verbene er skal, vil, kan, må og bør, men få blir også brukt som modalverb i de tre eksemplene. Men la oss se på det første eksempelet. Å få, det betyr rett og slett å motta, altså å ta imot. Så jeg fikk en presang i går. Jeg tok den imot. Neste, den vet vi, nummer én, å motta. Det er det vi er vant til, det er det første vi lærer. Så kommer vi til nummer to. Å få i denne konteksten her er å bli utsatt for, altså exposed to, eller at noe skjer med deg eller med andre mennesker. For eksempel elevene, de ble utsatt for noe. Noe skjedde med elevene. Det som skjedde med dem var at elevene fikk ros av læreren. Ros betyr kompliment, gode ord, fine ord og så videre. Dere er så flinke, dere jobber hardt. Dere presterer godt på prøver. Nå gir læreren elevene ros. Altså elevene får eller blir utsatt for ros. Mens etter en dårlig fotballkamp, så kan man få kjeft. Kjeft betyr at, at noen roper kanskje høyt til deg, eller snakker ikke pent til deg, eller forteller om alt det du kunne ha gjort og burde ha gjort. Og sånn kan trenere være, for eksempel i garderoben etter en dårlig fotballkamp. Ikke sant? Spillerne fikk kjeft av treneren, så de ble utsatt for, det skjedde noe med dem. De måtte sitte og høre på treneren skrike og rope og fortelle om hvor dårlig de for eksempel var i den fotballkampen. Så det er å bli utsatt for, nummer to. Så er det modal verb igjen, men her så bruker vi verbet å få som hjelpeverb for å få tillatelse, for å få lov til noe. Da kan du si, jeg kan si, ja, du får være med på turen, ser du. Får blir da det verbet som vi bøyer, det blir det finitte verbet, det verbet som kan stå egentlig alene i formen, og så være infinitiv, ser du. Være er jo infinitiv, og det er sånn modale verb er. Jeg skal gå, skal er da bøyd, mens gå er i da infinitivsform. Og det samme skjer her. Du får være med på turen, det betyr at du får lov til tillatelsen. Og du kan også bruke det som spørsmål. Får jeg låne boka di? Ja, spør du også om tillatelse, om du får lov egentlig. Får jeg lov til å låne boka di, eller får jeg låne boka di? Du kan si det på den måten der, og da har du spørsmål. Men her ber du om tillatelse. Neste. Her er det igjen modal verb, og denne gangen så er det snakk om noe man kan kjøpe, eller noe man kan overta, ta over fra noen. Vi kan overta en jobb, vi kan overta en leilighet, et hus, og så videre. Så nå her, i det første eksempelet, vil jeg kjøpe. Da sier jeg,
Hvor kan jeg få kjøpe gode vintersko? Ser dere? Få og kjøpe. Her har vi to verb igjen. Så få fungerer som hjelpeverb til verbet å kjøpe. Hvor kan jeg få kjøpe gode vintersko? Og så, vi får leiligheten i slutten av måneden. Eller så er det egentlig vi får ta over, men vi kan droppe det. Vi får leiligheten i slutten av måneden, eller vi får ta over leiligheten i slutten av måneden. Og det er et eksempel på hvordan få brukes til noe som skal overtas, når vi skal overta noe. Neste, her er det igjen modal verb, og her forteller vi om noe som må, bør, eller noe vi er nødt til å gjøre, noe du må gjøre. Og hvis vi mister toget, så ja, vi får vente til neste tog. Det er ikke noe annet å gjøre. Her ser vi også at vi har to verb, vente, og så er får da hjelpeverbet vårt. Og hvis du kjører veldig fort, eller glemmer å levere bøkene dine innen fristen til biblioteket for eksempel, da får du en bot, og det er ikke noe annet å gjøre enn, ja, jeg får betale boten, jeg er nødt til, jeg må, jeg har ikke noe valg. Så her er det de fem måtene vi kan bruke verbet å få på, enten at vi mottar noe, eller vi blir utsatt for noe, eller altså noe skjer med oss, eller at vi spør om tillatelse, eller vi skal kjøpe eller overta, eller når vi blir nødt til å gjøre noe, når vi må gjøre noe. Så det beste du kan gjøre nå er å ta en titt på dette her igjen, sette videoen på pause, repetere, øve dere det å kunne i uregelmessige verb, det å bruke dem riktig, det å bøye dem riktig, er en viktig del av det å kunne språk på et høyt nivå. Hvis du ikke vet hvordan verbet å få brukes når du vil snakke om i går, da har du ikke kommet på et høyt nivå. Ønsker dere all lykke til videre, dere. Jobb hardt, så ses vi snart.